Heisann, her et sammendrag av kapitlet om elektrisitet, og det inneholder det jeg mener du burde kunne i kapitlet. Så hvis vi søker opp læreplanen, så finner vi ut at kompetansemålet sier at vi skal kunne definere begrepet strøm, spenning og resistans, og så skal vi bruke prinsippene om bevaring av ladning og energi på enkle og forgreina likestrømskretser. Så la oss prøve å bryte det her kompetansemålet ned, så vi kan begynne med litt bakgrunn. Så i naturen så finner vi protoner, som er en plussladning, og så finner vi elektroner, som er negative ladninger. Så det enkleste atomet er hydrogen, og det inneholder ett proton og ett elektron. Så det er slik at positiv og negativ ladning, de vil tiltrekke seg hverandre. Og hvis man har to positive ladninger, så vil de frastøte hverandre. Har man to negative ladninger, så vil de frastøte hverandre. I naturen så er det sjelden at man finner ladninger helt alene, så vanligvis så er de samlet. Og vi ser at vi har en positiv eller en negativ ladning når vi har et flertall. Så for eksempel i dette tilfellet så har vi 1, 2, 3, 4, 5 positive ladninger, og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 negative ladninger, og da har vi totalt en negativ ladning. Det er overskudd eller underskudd av ladninger som gir grunnlaget for et batteri. Så på venstre siden her så har vi 5 positive ladninger, og så har vi 6 negative ladninger, så vi har totalt en negativ ladning. Og på høyre siden så har vi da 6 positive ladninger og 5 negative ladninger, så her har vi et overskudd av positive. Så et batteri fungerer slik at den ene siden har overskudd, og den andre siden har underskudd av elektroner. Og så kan man da koble en ledning imellom for å få det til å gå en strøm. Og grunnen til at vi får en strøm er fordi at det negative, det tiltrekkes det positive og vice versa. Så når vi snakker om strøm, så snakker vi ofte om elektroner som beveger seg i en leder. Og her kommer det første som du må memorere. Så definisjonen på strøm, som vi kaller for I, det er da ladning per tid. Så ladning, det er da antall elektroner, og tid er da tida de bruker på å passere et punkt. Så hvis man ser på disse elektronene som beveger seg i lederen, så kan du forestille at vi klipper av lederen på et spesifikt punkt. Så da kan man telle antall elektroner som passerer ut her per sekund. Og i formelen så har vi det at strømmen, den måler vi i ampere, og den kaller vi for I. Ladninga, den kaller vi for Q, og den måler vi i kolomb, og tida, det er som vanlig målt i sekund. Videre så har vi det at ladninga Q til et elektron, det er det som vi kaller for elementærladninga. Det er den minste ladninga som en partikkel kan ha. Og den verdien, den er da 1,60 ganger 10 i minus 19 kolomb. Så et eksempel. Hvis vi har, si, 1 million elektroner, altså 10 i sjette, som passerer et punkt på tida 1 sekund, så får vi da strømmen, og da blir den totale ladningen, det blir 1 million ganger ladningen til elektroner, så det blir da 1,60 ganger 10 i minus 19 pluss 6, og skal vi dele det på 1 sekund. Så da får vi strømmen i 1,60 ganger 10, altså minus 19 pluss 6, det er minus 13, og så enheten ampere. Så la oss se litt på retningen til strøm. Så en leder består ofte av et metall, så her ser vi atomkjernene i metallet, som består av protoner, og så legger vi til elektroner. Så la oss forestille oss det at det tilhører et fritt elektron som vi kan flytte rundt omkring til hver kjerne. Og så på enden så har jeg en åpning. Og den åpningen er da dit jeg kan flytte et elektron. Så hvis vi hadde hatt et batteri eksempelvis, så ville det vært overskudd av pluss på den ene siden. Og da kan jeg flytte et elektron bort hit. Og så, da kan vi flytte neste, og neste, og
neste, og neste. Og når man ser det slik, så virker det kanskje som om at det er plussen som beveger seg til venstre, men egentlig så er det elektronene da som beveger seg til høyre. Men vi ser at vi får et hull som vi kaller et positivt hull, som flytter seg mot venstre. Og det er det vi kaller da strømretninga. Så vi har strømretninga slik mot venstre. Så har vi da elektronretninga mot høyre. Så for å repetere, det du må huske, det er definisjonen på strøm. Og definisjonen på strøm, det er da at vi må ta antall ladninger, eller ladning i kolomb, og så dele det på 10. Da får vi strømmen i ampere. Så neste begrep, det er spenning. Og spenninga, den er definert som arbeid delt på ladning. Her er da spenninga, det er U, og den måles i volt. W-en, det er arbeid eller energi, og det måles i joule, og Q er da ladning, som måles i kolomb. Og for å bruke et litt sånn upresist språk, så kan vi si det at spenning, det er det som får elektroner til å bevege seg. Så hvis vi har mer spenning, så kan vi få til en høyere strøm. Neste begrep, det er resistans eller motstand, og resistansen, den er da definert som spenninga delt på strømmen. I formelen så har vi R, som er resistansen eller motstand, og det måles i ohm. Da bruker vi en stor omega som tegn, og U, det er da spenninga i multivolt, og I er da strømmen målt i ampere. Så hvis vi ser litt på formelen, så kan vi se at hvis vi har en stor spenning, men en liten strøm, så får vi en veldig stor motstand. Og hvis vi har liten spenning, men en stor strøm, så får vi en lav motstand. Så en lav motstand vil gjøre at vi får en stor strøm, og en høy motstand vil gjøre at vi får en liten strøm. Så for eksempel, la oss si at vi har en spenning på 10 volt og en strøm på 1 ampere. Da får vi at motstanden blir 10 delt på 1, altså 10 ohm. Og for eksempel hvis vi har spenning lik 1 volt, og fortsatt strøm er lik 1 ampere, så blir det 1 delt på 1, som da gir 1 ohm. Så du må kunne en del symbol. Så det første symbolet, det er da et batteri, pluss og minus, to dotter, slik som det. Så det her er et batteri eller en spenningskilde. Neste symbol er et rektangel, det er da en motstand. Eller en resistans. Neste symbol er en pære, altså en lyspære. Og så har vi voltmeter. Og voltmeteret, det brukes til å måle spenning. Og så har vi da et ampermeter. Og det måler da strøm. Så her har vi en veldig enkel krets. Vi har et batteri som er koblet til en motstand. Og da får vi strømretning som går fra pluss til minus. Så vi har strømmen går i den retningen der. Og for å måle eksempelvis spenning over motstand her, så kobler vi da et voltmeter parallelt over. Og da kan vi måle differansen fra den ene siden til den andre, altså den elektriske potensialforskjellen mellom denne siden og denne siden. Så hvis vi ser på koblingen, så ser vi at strømmen, når det kommer ned hit, så kan den velge å gå gjennom voltmeteret eller gjennom motstand. Så et godt voltmeter har en veldig høy motstand, slik at vi ikke endrer på kretsen. Så vi ønsker ikke at det skal gå ekstra strøm her og ned gjennom her, når vi kobler inn et voltmeter. For å måle strømmen i samme krets, så må vi ta oss og koble et ampermeter i serie med motstand, slik at vi får strømmen går gjennom måleinstrumentet. Og da for et godt ampermeter, så ønsker man at ampermeter har minst mulig motstand, slik at man ikke endrer på den strømmen som går i kretsen.
En ting du må kunne, det er seriekobling. Så hvis du seriekobler motstander slik som dette, så blir den totale motstanden for begge motstanderne, det blir da, så vi kan kalle den R2, den blir da motstanden til den ene pluss motstanden til den andre. Hvis vi gjør det samme med et batteri, hvis vi skal seriekoble det, så tar vi da og kobler minus på pluss. Så vi tar minusen fra det ene batteriet, og så kobler vi på neste på pluss, og så får vi minus der, og så kobler vi lasta vår mellom plussen på det ene batteriet og minusen på det andre batteriet. Den totale spenningen for to batteri som du kobler sammen, det blir like sånn som motstanderne. Vi legger sammen de to spenningene. Det betyr det at hvis du har en krets med en bestemt motstand, og så ønsker du å få til mer strøm, så kan du øke spenningen med å koble på mange batteri i serie for å få stor strøm gjennom den motstanden. En parallellkobling er da når du kobler to motstander i parallell, så i stedet så hadde de det i serie. Men hvis du kobler dem slik som dette, så kaller vi det en parallellkobling. Og da får vi totalmotstanden, så la oss kalle den R2, 1 over R1, pluss 1 over R2, og så må dette være opphøyd i minus 1. Så hvis de her motstandene er like store, så finner vi det at den totale motstanden blir da halvparten av den motstanden som de har. Så hvis begge motstandene er like, så får vi halvparten. Og det er rett og slett fordi at når strømmen kommer her da, så kan han velge å gå gjennom den ene motstanden eller den andre motstanden. Og det er like lett å gå gjennom begge motstandene. Så da må jo den totale motstanden for disse to må da bli halvparten av det han var. For batteri så blir det tilsvarende, så vi har pluss og pluss og minus på to batteri, så vi kobler plussen på plussen og minusen på minusen, og da kan vi hente ut strøm her, så kan vi koble til en motstand. Da blir ikke spenningen endret ut fra batteriet, sånn som i seriekobling, men vi kan øke strømmen. Så vi ser det at vi har en strøm som kommer fra det ene batteriet, legges i lag med den strømmen som kommer fra andre batteriet, og vi kan få en dobbelt så stor strøm da. Så har vi Kirchhoffs første lov, og den sier det at strømmen som vi har inn til et punkt, for eksempel, la oss kalle den her I1, og den andre her I2, det må da være lik strømmen ut av punktet. Så hvis vi kaller den I3, så må den I3, det må da være lik de to strømmene som vi har inn til punktet. Og grunnen til dette er nok så enkelt. Når vi har ladninger som kommer inn i ledningen her, så kan vi ikke hoppe ut av ledningen eller forsvinne. Så ladningen kan hverken oppstå eller forsvinne. Så det betyr at de må fortsette ut her. Så har vi Kirchhoffs andre lov, og den sier det at hvis vi summerer batteriene eller spenningen i en krets, så skal de være like om man summerer spenningen til lasta, altså motstanden i kretsen. Så i eksempelet her da, hvis vi starter på denne siden, så går vi fra et potensiale på pluss til negativ, så må vi trekke fra denne spenningen her, så vi kaller den for U1, så kaller vi neste spenning for U2, og den tredje spenningen for U3. Så den første den må vi trekke av, fordi at vi går fra pluss til minus, og så kommer vi fra minus til pluss, så her må vi da legge på spenningen, og her så må vi også legge på spenningen. Og det vil si det da at U3 pluss U2 minus U1, det skal da bli spenningen over her pluss over her. Så vi kan skrive det sånn som dette for eksempel. Så her er spenningen som er der. Det er den, det er den. Og så har vi da spenningen over motstanden R1 og spenningen over motstanden R2. Så la oss ta det eksempelet her. Hvis vi har strømmen I1 som går inn til et punkt, I2 som går inn til et punkt, og I3 som går ut av punktet, hva blir da den fjerde strømmen her ut av dette punktet? Så vi har 1 ampere, 2 ampere, 4 ampere. Så hvis 1 og 2 går inn og 3 går ut, så får vi da at I4 skal være 1 ampere pluss 2 ampere minus 4 ampere. Og vi ser at vi får minus 1 ampere. Og det minustegnet her, det betyr at vi har
tenkt feil på I4. Så I4 går ikke utover, fordi at vi har mer som går utover enn vi går innover. Så den strømmen her I4 minus 1 ampere, det må da gå inn til punktet. Så la oss ta et eksempel på Kirchhoffs andre lov. Så hvis vi har et batteri på 5 volt, som er tilkoblet to motstander i serien, og vi har et spenningsfall på 3 volt over motstand R1. Det betyr at over her så må det være et spenningsfall på 2 volt, fordi at spenningsfallet over alle motstandene totalt skal være like mye som spenningskilden i kretsen. Så det siste er effekt, og en liten repetisjon fra tidligere. Effekt, det er da energi delt på tid, og det måles da i watt. Og watt er det samme som joule per sekund. Så for en elektrisk krets så har vi at effekten, den er da lik spenningen ganger det med strømmen. Så for eksempel, la oss si at du har spenningen 1 volt, og så har du strømmen 2 ampere, da får du effekten 2 watt. Så da har vi kommet til slutten, og jeg lager noen kontrollspørsmål til deg. Så jeg blir å lese opp spørsmålet, og så tar jeg en liten pause, og så besvarer dem rett etterpå. Så hvis du ønsker å få full læring ut av denne videoen, så anbefaler jeg å pause etter spørsmålet, og prøve å besvare det selv. Enten ved å bruke ark, eller med å bare tenke over hva svaret er. Så første spørsmålet. Hvis vi har to ioner som er motsatt ladd, vil de tiltrekkes eller frastøte hverandre? Svaret her er det at hvis de er motsatt ladd, så vil den ene være positiv og den andre være negativ. Og da vil de tiltrekkes. Neste spørsmål er, hva er strøm? Svaret på den er at strøm, det er elektroner som beveger seg. Så hvis vi tar og teller alle elektroner som passerer på et punkt i lederen per tid, så kan vi da legge sammen ladningen som de har, og da får vi strømmen. Neste spørsmål er, hvor mange elektroner passerer hvert sekund i en leder med strømmen 1 milliampere? Svaret her er at vi får 6,25 ganger 10 i 15 elektroner. Og 10 i 15 det er da det samme som 1000 ganger 10 i 12, og 10 i 12 det er billioner da. Så 6250 billioner elektroner vil da passere er det punktet i lederen. Neste spørsmål er, et arbeid på 10 hjul er utført på ladningen 1 millikolomb. Altså vi har flyttet den ladningen her. Hva var spenningen? Svaret her er at vi tar arbeidet, og så deler vi det på ladningen. Og hvis vi tar 10 og deler det på 1 milli, så får vi 10 000, eller 10 kilovolt. Neste spørsmål. Hvordan kobles et ampermeter i serie eller i parallell med lasten? Svaret her er at et ampermeter det kobler vi i serie med lasten, for vi ønsker å finne ut hvor mye strøm som går gjennom lasten. Og lasten det kan være en motstand eller en komponent eller et eller annet. Neste spørsmål. Definisjonen av motstand kan snus slik at vi får Ohms lov. U er lik. Og hvis vi tar og snur formelen for definisjonen på motstand, så har vi at R er lik U delt på I. Så da ganger vi med I på begge siden, så får vi at U er lik I ganger R. Neste spørsmål er, du har en krets med batteri som er koblet til en motstand. Hvis du setter inn en ekstra motstand i serie, hva blir strømmen? Svaret her er det at hvis du setter inn en ekstra motstand i serie, så blir det dobbelt så stor motstand, gitt at motstanden er... Neste spørsmål er, du har en krets med et batteri koblet til en motstand. Hvis du setter inn en ekstra lik motstand i serie, hva blir strømmen? Hvis vi kobler inn en ekstra motstand i serie, så vil den totale motstanden til kretsen bli dobbelt så stor, hvis de to motstandene da er likens.
Og hvis vi har dobbelt så stor motstand i serien, så blir da strømmen dobbelt så liten, altså halvparten. Siste spørsmål. Hva om du hadde koblet en ekstra motstand i parallell i stedet? Hva blir strømmen da? Så hvis vi kobler en likens motstand i parallell, så får vi den totale motstanden i kretsen blir da halvparten så stor. Og hvis motstanden blir halvparten så stor, så betyr det at strømmen blir dobbelt så stor. Så det var det. Jeg håper at du likte videoen, og hvis du har noen spørsmål, så må du gjerne legge igjen en kommentar.